Det 11 år siden jeg møtte Øystein på en pub I Bergen. Det var godt jeg fant deg. Jeg hadde hørt godt om Øystein I 2 år, at han gjorde studiene sine I Amerika. Ungdomspastor I tabernaklet hadde han vært og skulle tilbake til det. Og jeg trengte en type som Øystein I Oslo, og hadde bestemt meg for at jeg skulle treffe Øystein og utfordre han til å komme til Oslo, komme til Philadelphia, bli medpastor. Og jeg bar vel også på et håp om at han skulle kunne ta over etter meg ganske snart. Men Øystein var veldig tydelig. Det 5 ting jeg skal bruke livet mitt til. Og så nevnte han de 5 tingene. Og der sto det ikke blant de 5 at han skulle overta en stor etablert menighet. Men han skulle plante en menighet, og det skal ikke jeg nevne opp alle de 5. Men jeg har følt Øystein og sett at han tro mot kallet. Og når utfordringene spennende og store, så holder du fast ved det Gud har kalt deg til. Vi har 5 voksne barn. Alle nå etablert på egen hånd. Halleluja. Vet du, en kone og 5 barn. Av og til skulle jeg ønske at det var motsatt, men... Men alle etablert, det fantastisk, sånn som for eksempel på julaften I år, hvor alle kommer hjem, og nå vi bare 18 til sammen, og jeg steller mat, og jeg ordner på det, og jeg elsker det. Men det enda mer stas når de har kjøpt leilighet, etablert seg I egen bolig, eller jeg kommer på barselavdelingen og ser deres nyfødte. Se stoltheten, gleden. Det nesten som å reise til nyplanta menigheter til ganske unge pastorer rundt omkring I dette landet. Og tenke at det stort når de bekrefter det jeg holder på med. Men det mye større å se hva de driver med. Jeg har fått vært I noen av disse menighetene gjennom de siste 2-3 årene. Og jeg tenker, det mulig? Så jeg føler meg som en sånn liten sånn... bestefadder, far, farfar som reiser rundt, og når jeg ser nyplant og menigheter og unge pastorer som våger å satse nytt, så blir jeg veldig utfordret, for når jeg var ung, hadde jeg eldre forbilder. Nå jeg blitt så gammel at jeg sørger for at jeg finner unge forbilder, for de strekker meg mer, og de har mer å lære meg. Tør jeg vel å si. Jeg skal ikke mer enn noen år tilbake. Takk for reaksjonen på dette bildet. Jeg var 40 år denne dagen, og jeg hadde vært så dum at jeg hadde sagt I en eller annen sammenheng. Det hadde vært gøy å hoppe I fallskjerm I alle fall en gang. Man vet jo ikke om man får flere sjanser, eller, men det å gå ut av flyet på 3000 fots eller 3000 meters, 10000 fots høyde og miste fotfeste, syns jeg var på grensen av det en 40-åring skal utsettes for. Så var det en type som hang seg på ryggen min også akkurat det jeg hoppet. Og heldigvis så sto det en fotograf når vi var på vei ned, sånn at folk kan se at jeg I alle fall smiler selv I høyden. Nå jeg 57, og flere av de jevnaldrende som jeg treffer og snakker mye med for tiden, har mange sykdommer og plager, og lurer veldig ofte og oftere på når de skal ta ut pensjonen, om de skal ta den ut når de 62 eller 67. Vi har mange gode samtaler om det for tiden. Og det bekymrer meg. Tør jeg ikke å hoppe igjen? Våger jeg ikke lenger å miste fotfeste? Det sånn at jeg for siste gang har tørt å gjøre noe som skikkelig skummelt? 1975, Norges mest sette film, oversatte 75 språk. Dette jo som å se et godt ektepar. Vi kjenner flere sånne par. Men vi kjenner oss igjen I begge. For kanskje vi en periode var den ene, og så ble vi den andre. Eller vi litt begge deler.
Eller noen vil si, ja, men sånn menighet vi. Nei, sånn kirkesamfunn egentlig. Hvem ligner vi på? Jeg synes det fantastisk når Aukrust beskriver disse to. Solan først, så sier han, Solan barnefødt optimist med strikkeskjerf, filtøfler og lav moral. Altså, det med lav moral vet jeg ikke hvorfor han har, men han har bare det med seg. For Solan det vanskelige en bagatell, og det umulige en utfordring. Ludvig, sier Aukrust, be mennesket med utpreget høy snu. Han har utpreget høy snu og tydelig angst for gjennomgripende forandringer. Jeg tror han har vært frelst i mange år. Jeg synes jeg har sett den på en måte, altså at jeg synes jeg kjenner den. Han personlig pessimist. Han personlig pessimist, saktmodig og trives best i utkantstrøk. Men med et sårt ønske om å ligge innerst. Der det varmt og trygt og trivelig. Og så vet vi jo at Ludvig har et livsmotto på alt han møter som utfordrer han. Da har han bare et svar til alt, og det stemmer alltid, og det kan dere ikke se sånn ut når dere sier det? Det farlig det. Det farlig det. Jeg var på en ungdomsskole, og jeg har vært på mange ungdomsskoler, og prøvde å representere pinsevenner og pinsebevegelser, og fortelle hva vi driver med. Så kom jeg inn i en klasse, og så sa jeg, noen her som har sett en pinsevenn før? Så ble det helt stille. Så var det en jente som rakk hånda i været litt forsiktig. Og da sa jeg, hvor har du sett det? I garasjen. I garasjen. Så skjønte jeg det. Hun trodde jeg hadde spurt om de hadde sett en pinsevin før. Og så må du liksom bruke en halvtime og forklare forskjellen på pinsevin og pinsevenner. At den ene har flere pigger enn den andre. Men pinsevenner møtes oftere og oftere innomhus. For det farlig det. Det var farlig å være disippel av Jesus i Jerusalem. For når de gjør sånn med mesteren, hva kan de ikke da tenkes å gjøre med hans disipler? Når de arresterer og torturerer og korsfester han som har mettet sultne, renset spedalske, drevet ut onde ånder og befridd fanger. Man skulle ikke tenke at de kunne gjøre med oss. Derfor så låste de dørene, og av frykt for jødene hadde disiplene stengt dørene der de var samlet. Det farlig det. Plutselig står Jesus midt iblant dem, og så ånder han på dem. Og så sier han, som Faderen har sendt meg, sender jeg dere. Og så ånder han på dem, og så sier han, ta imot den hellige ånd. Jeg aner ikke hva slags personlighetstype du har. Jeg vet ikke hva slags genetiske trekk du har. Jeg vet ikke om du ligner på Solan, eller om du ligner på Ludvig, eller om du ligner på kona. Det har ikke jeg peiling på, men det jeg vet, det at når vi blir fylt med den hellige ånd, skjer det noe at det indre trykket blir større enn det ytre. Og ting ikke blir farlig, men det blir veldig salig. For jeg, sier Jesus, som jeg, som Faderen har sendt meg, så sender jeg dere. Du vet at vi blitt en trygghetssøkende nasjon. Vi jo midt i våre velstandsdager, selv om det av og til utfordres, så vi jo i forhold til utrolig mange andre mennesker i denne verden ekstremt trygge, forsikret på alle kanter og bauger. Vi har sikkerhetsbelter til alle, og vi har airbags rundt oss, sånn at det jeg skjønner ikke før i verden hvordan vi jeg vet ikke lenger, altså, for alt som nå farlig forbudt ved lov. Jeg aner jo ikke før hvordan vi kunne lære oss å sykle uten støttehjul. Det mulig?
Hvordan kunne vi lære oss å svømme uten redningsvest? Hvordan kunne vi kjøre uten førerkort? Den siste trekker jeg tilbake. Det ikke godt å vite hva han sier når han i ånden. Altså. Men det var sånn, det jo ikke bare i samfunnet, men jeg på, at vi blitt en trygghetssøkende. Men det gjør noe med oss som mennesketyper. Det jo ikke sikkert at Jesus syns at det blant nordmenn han finner flest folk som egner seg best for farlig oppdrag. Og det klart det jo ikke bare i samfunnslivet, men i menighetslivet. Og det klart når vi får våre barn og unge gjennom år med korsang og batikk og perling. Ikke sant? Med søstresaft og strengmusikk. Altså, man blir jo ikke nødvendigvis jungelmisjonær av det. Eller asfaltevangelister for den saks skyld. Det noe med hele miljøet og livsrommet som blir så etablert trygghetssøkende. At hvis ikke Jesus får fylt oss med en grensesprengende ånd, så kommer vi oss ikke ut av veldig mye av det som låser oss inne. Av frykt hadde de stengt dørene når de var samlet. Men jeg kjenner en som sier, den fullkomne kjærlighet driver frykten ut, og da driver han vel de ut også som fulle av frykt. Amen. Og vi kan jo spleise på et halleluja på slutten der. Det vel Søren Kirkegård som har sagt, da vi leser sammen, ikke vær beskjeden du som skarrer heller, bare heng deg på. Kom igjen. Å våge er å miste fotfeste for en stund, og ikke våge er å miste seg selv. Jeg tenker det et ord til oss som enkeltmennesker, som menighetsfellesskap, som kirkesamfunn, som organisasjoner. Jeg tror det tid for at flere tar større sjanser. Jeg tror at det tid for at noen våger mer. Jeg tror det tid for at noen kjenner at nå jeg i fritt fall. Men jeg håper at fallskjermen folder seg ut i tide. Det kan gå bra. Det kan gå bra. Jeg husker alle Vartsen sa det. Visjonene må være så store at det plass til Gud i dem. Og de må være så store at du helt avhengig av Gud for at de skal oppfylles. Hvis ikke, så de ikke store nok. Du vet at når jeg var ung, tenåring, så kom denne historien om denne hvite evangelisten som bare var 27 år, da Gud kalte han til å jobbe blant en gjengmedlemmer i New York City, i sentrum av New York. Det var der han kom i kontakt med Nicky Cruz og denne gjengen med Mau Mau-folk. Nicky Cruz som truet hele tiden med å drepe han, ikke bare drepe han, men han sa jo at han skulle skjære han opp i små biter. Og denne David Wilkerson sier, da kommer hver eneste bit til å rope at Jesus elsker deg. Store møte på boksestadion hvor David Wilkerson får det for seg at han skal be Nicky Cruz å samle gjengen for å ta inn kollekten. Og når de gutta står med kollektbøssene fulle av penger, de helt klar for å stikke. Da kjenner Nicky Cruz det første gangen noen har vist han tillit. Noen som har våget å betro han. Noe som helst. Morra hans kalte han et satans barn. Den boka om den historien ble jo spredt i millioner, og filmen, det var en slags fortelling som gjorde at noen av oss som var 10 og 12 og 14 år ville leve farligere enn det jeg gjør på bedehuset. Inne i dette batikkmiljøet hvor vi bare synger våre kristne sanger. Jeg lurer på om jeg skal tørre å ta T-banen til sentrum. Når jeg vokste opp, så fikk jeg et inntrykk av at pionerer var de gamle. I Philadelphia hadde vi noe på hver torsdag som vi kalte pionertreff. Og der sang pionermusikken. Jeg var aldri sikker på om man måtte bli 70 eller 75 før man ble en pioner. De fleste trilla inn med sånne ting som lignet på dette.
Og det preget kanskje meg at pionerer noe man blir når man blir gammel. Så når jeg var 29 år og ble hovedpastor i Philadelphia Kristiansand etter en ganske turbulent tid der nede, og jeg bare hadde vært ungdomspastor i 10 år, og stort sett jobbet blant unge folk, og var i det første eldste møtet, og de hadde en ganske vanskelig sak på bordet, og jeg begynner mitt innlegg med å si, ja, jeg er jo ganske ung. Og da ble jeg avbrutt allerede der av han som hadde vært eldste i mer enn 50 år, og som nå var 72. Hva er det du sa for noe sånn? Nei, jeg er jo ganske ung. Jeg synes jeg hørte du sa det, skjønner du sånn. Hvor gammel er du også? Nei, jeg er 29, jeg sier. Jeg synes du sa det var ung, jeg skjønner du sånn. Og så holdt han en historietime for oss i eldsterådet om hva de har gjort som er kjente i verden. Og at det de ble kjent for gjorde de før de fylte 30 år. Og det var en historieleksjon om hva folk hadde gjort før de fylte 30, og det var det de ble kjent for. Så ser han på meg og sier, du begynner å få litt dårlig tid, du ser. Han kunne jo brukt hele sin alderdom og erfaring til å konfirmere meg. I stedet så ordinerte han meg. I stedet for å undergrave meg som en som man bare kunne skyve bort, som en sånn ung, uerfaren, så myndiggjorde han meg og løftet meg det eldste rådet. Ingen her skal si om denne pastoren at han er ung. Folk i etablerte menigheter, så er man for ung til man blir for gammel. Og du skjønner ikke helt når skiftet kommer. Det skjer på en torsdag ettermiddag. Mens du sover middag. Og desto mer etablerte kirkesamfunnet er, desto eldre må du være for å få en type autoritet. Jeg ser unge pastorer som planter menigheter, som har lederskap hvor folk er 22 og 24 år, og jeg ser modne menn og kvinner. Noen må rett og slett flytte ut hjemmefra bare for å bli voksne. Bare for å selv få opplevelsen av ansvar. Ikke bare delegert myndighet, men rett og slett få et ansvar som voksne folk trenger å få tidligere. Å, kjære Jesus, hvor lange er disse 20 minuttene? La ingen forakte deg, fordi du er ung. Vær et forbilde for de troende i ord og gjerning, kjærlige troskap og renhet, og jakt på deg selv, sier Paulus. Dette bildet er fra Halden. Det er et eller annet som ikke stemmer. Det er liksom... Jeg vet jo ikke om den butikken er full av moderne markiser. Men for å si, jeg er ikke helt sikker. Nei. Og det er krevende å melde til hele verden at vi er utrolig fornya nå. Og det er klart at har du først arvet et sånt bygg, så lurer du jo på et tidspunkt, hvor lenge skal vi holde på å pusse opp før vi river og bygger nytt? Og det er jo alle ledere store problem. Hvor lenge skal vi investere i opppussing på noe som står for fall? Når er det tid for å være mer radikale i våre vurderinger? Du vet, Jesus er superradikal. Han sier at jeg er vintreet, dere er grenene. Min far er vingårdsmann. Hver gren som ikke bærer frukt, hva gjør vi med den? Hva gjør vi med den? Nei, den fortsetter vi å ha. For det er bare i kristen virksomhet at vi kan gjøre det samme om igjen, år etter år, uten at det bærer frukt. Og vi kaller det trofasthet. Men det som er det radikale er jo at det som ikke bærer frukt over tid, må vi som kristne ledere bli tøffere til og skjære bort. Jeg snakker ikke om å fjerne mennesker, men virkegrener. Vi bruker opp alt for mye av tid, krefter, ressurser på det som ikke er fruktbæren. Og så forventer vi til og med at unge mennesker skal komme inn i disse oppgavene og videreføre disse ikke-fruktbare virkegrenene. Det er å bruke opp krefter, det.
Det å bruke opp krefter, det. Han fortalte Jesus også en lignelse, at ingen river et stykke av et nytt klesplagg for å lappe et gammelt, for da rives jo det nye klesplagget i stykker, og lappen fra det nye passer ikke til det gamle. Det jo kjempedilemma. Sett en pioner til å være pastor i en etablert menighet, og begge går i stykker. Hvorfor det? For ofte det menigheter som ikke har skapt en forandringskultur, men over så lang tid har stivnet i former at de forandringene som nødvendige kommer til å ta livet av menigheten. Og i den krigen dør også pioneren. Det som om begge to går i stykker av det. 1995 skulle jeg begynne som hovedpastor i Philadelphia, Oslo. Kjente Philadelphia som min åndelige mor, og det hun som har født meg. Kjente menigheten, og vi var i en kriseperiode. Mellom 30-50 mennesker søndag kveld, og ikke sjelden gikk møtelederen fram på plattformen og spurte om noen spilte piano. Det var meg som skulle lese årsrapporten for 1995. 2000 medlemmer hadde ført til at det var blitt 17 nye medlemmer det året. En ved dåp. Jeg hadde gått igjennom menighetsprotokollene fra 1916. Og fra 1916 til 1995 hadde Philadelphia, Oslo aldri hatt et så dårlig år. Da det ikke tid for diplomati å stå fram på talerstolen og si at vi har hatt et godt, jevnt virkeår. Problemet var bare at akkurat denne søndag formiddagen så hadde det forvillet seg inn en kollega fra TV2. Og han hadde tatt med seg en av Norges mest kjente forfattere, og de satt der nede. Og jeg skulle lese denne årsrapporten. Jeg ender i årsrapporten med å ta meg på beina og ligger flat på plattforma i Philadelphia, Oslo, og sier: «Jeg ber Jesus om at 1995 for alltid må forbli denne menighetens dårligste år. Jeg redd for at med for mye diplomati, med forsøk på å ivareta for mange hensyn, at vi ikke får gjort den jobben som Jesus har kalt oss til.» Dette i Mandal. Jeg har bare sett dette bildet sånn at jeg har ikke peiling på hva det er, men jeg har lov å undre, så jeg tenker det sikkert et eldresenter for ungdom. Eller det egentlig et ungdomssenter for eldre? Det jeg vet, det i hvert fall at i våre menigheter ønsker vi å nå alle med alt hele tiden. Vi rykker fram i full bredde, for balanse og bredde selve nøkkelordet. Det bare i krig de ikke gjør det. For da vet de at det må være en spiss for å få et gjennombrudd. Jeg redd for at vi dyrker balanse og bredde på en sånn måte at det mulig å få til et gjennombrudd og vinne nye mennesker. Det kommer bredde, det kommer balanse, men av og til så må vi være villige til å spisse både redskap, verktøy, kultur og alt rett og slett for å nå nye mennesker. Vi avslutter med dette. Fosterfar til Emanuel Minos, Gunnerus Tollefsen, var i Afrika, hadde en pose, papirpose i hånda si da folk spurte han: «Hva det du har i den posen?» Da sier Gunnerus Tollefsen, som var misjonsleder: «Jeg har en skog i denne posen.» Problemet bare, hva skal vi bruke til brød for å spise selv? Og hva skal vi gi som såkorn? Og når 5, 6, 7, 90% av all kristen virksomhet går til oss selv, så jeg redd for at vi spiser opp til brød noe av det vi skulle ha sådd ut. Noen av de menneskene som vi beholder i vårt arbeid, som vi skulle ha frigjort til pionerarbeid og nybrottsarbeid, spiser vi opp til brød for å holde liv i oss selv. Valget altså at Gud har sagt: «Jeg skal både gi dere brød å spise, men jeg skal også gi dere korn til å så.» Og vi gir det beste vi har fra oss. Amen.